3, 2, 1, go! Ding, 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 ding! One moment. Hei, Vibeke. Ordfører av fjorden. Hello. Slapp helt av. Pust. Ok, jeg forstår. Du bor i Trondheim. Du får ikke pust i Trondheim. Du har intet liv. Stress, mas. Ungene på fotball. Jeg forstår. Slapp helt av. Selvfølgelig kan du komme til Åfjorden. Om du kan bo her. Of course. At det her du lever livet, sant? Så får du lett det Trondheim, bylivet, stresset bare flyt. Altså det det som det handler om nå. Det handler om distriktet. Det handler om at det her det det gode liv. Så når som helst. Vi har både hustomt og høttomt og ikke minst arbeidsplass etter hvert. Så det er helt velkommen skal du være. Skal vi avtale et møte? Yes. Kjempe. Ta det helt med ro og pust. Ja, du får sikkert noe mer piller fra skinken. Ja da, men her trenger ikke det. Så kjempe, ja. Flotte greier, hei så lenge. Sorry, men det som vi ser i Åfjorden, når det saker som vi får opp på dagsorden, så det ikke ordførerklubba, men... That was easy. Og nå får de se en film for dere som ikke kjent i Åfjorden fra før. Shalabings!